opp I 35. Det vanskelig. Ja. Der fikk jeg den. Hei, Cutting Edgers. Nå vi på besøk hos Erna Solberg I hennes kontor, statsministerens kontor. Det veldig gøy. Hva har vi gjort I dag? Nå har jeg forsøkt å styre denne her med konsentrasjons- og tankekraft via denne. Det gikk ganske bra faktisk. Men det jo veldig gøy å se hvordan teknologi utvikler seg, hvordan du kan få av kontroll. Ja, vi kommer til å se mye kult på Cutting Edge, både ny teknologi og ny forskning. Og du kan selv prøve denne armen 18. oktober. Så velkommen til Cutting Edge 18. oktober. Vi ses I forskningsparken.